Da jeg så at en linje i 10. klasse, så så jeg at en linje som lot meg være fleksibel med skoletimer. Og som lot meg lære på best mulig måte for meg. Mens aller viktigst lot meg jobbe med bedriften min på skolen også. Medier med vennersla lot meg låne utstyr som hjalp meg kjempe mye i begynnelsen med å bygge karrieren min som filmskaper. Så ja, det er derfor jeg valgte media på Vennersla videregående skole for en fleksibel hverdag. Mens, hvorfor har du lyst til å velge media?